Velkommen. Vi skal denne filmen se på hvordan vi kan bruke logaritmer for å løse en eksponentialligning. En eksponentialligning er en ligning som har den ukjente X som en eksponent. I vårt eksempel så skal vi se på en bank. og Den banken den har en årlig rente på 6 og Så ønsker vi å finne ut hvor lang tid det går før innskuddet er fordoblet. Og da kan vi sette opp et uttrykk for det. Pengene på kontoen etter x år, det er beløpet vi starter med, vi kan kalle det for B0, startbeløpet. Og det må da ganges med en vekstfaktor. Opphøyd i antall perioder, i dette tilfellet antall år. Så vår ligning da Da kan vi sette opp som følger at hvis vi setter inn 1000 kroner, da, så ønsker vi å finne ut når er det 2000 kroner på kontoen? Hvor lang tid tar det før det er 2000 kroner på kontoen? Hvis vi setter inn 1000 kroner som startbeløp, så da har vi altså fordobla startbeløpet. Vekstfaktoren, den er jo 1,06 opphøyd i x. Det er denne x-en her som vi ønsker å finne. For å få til det, så må vi bruke logaritmer. Vi begynner å rydde litt opp her, og det første vi kan gjøre her, det er å dele med 1000 på begge sider av likhetstegnen, slik at vi da får to på venstre side er lik 1,06 opphøyd i x. For å få ut den X-en, så bruker vi en av lobaritmesetningene. Så vi tar logaritmen på både venstre side og høyre side av likhetstegner, slik at vi har logaritmen til to. Det må jo da være det samme som logaritmen til 1,06 opphøyd i X. Kanskje litt lenger ned her. Logaritmen til 2 lar vi bare foreløpig stå, men så skriver vi om logaritmen til 1,06 opphøyd i x. For her kan vi nemlig sette x-en på utsiden, og så har vi da logaritmen til 1,06. Da bruker vi en av logaritmesetningene, og så ser vi at eksponenten kan settes foran slik. Og det vi gjør nå, det er å dele med logaritmen til 1,06. På begge sider av likhetstegnet, slik at vi sitter igjen med x. Så da deler jeg med logaritmen til 1,06 på venstre side. Og jeg deler med logaritmen til 1,06 på høyre side. Da kan jeg forkorte bort logaritmen til 1,06 på høyre side. Og da ser vi nå, bare vi tar plass på venstre og høyre side, at x det er nå logaritmen til 2. delt på Labyritmen til 1,06. Og det kan vi regne ut. Og hvis vi gjør det, så finner vi ut at det er omtrent tolv år. Så det betyr at vi må vente i tolv år før vårt bankinnskudd er fordoblet.